Velkommen til en ny episode av Korona stengt. Og denne videoen har tekst. Velkommen til en ny YouTube-video. Nei. Velkommen til en ny Newton-video. Hva heter det da? Heimundervisning. Hvem er det? Kaffe! Pappa! Lager du kaffe? Ja. Hva tegner du? Mamma og pappa må jobbe. Om det er noe du har lyst til å lære om, husk at du kan skrive til oss direkte her på YouTube, eller på Facebook-sida vår, Newton Møre, eller du kan sende oss en e-post på newton@ålesund.kommune.no. Sara lurer på, hvorfor hjelper såpe for at hendene skal bli rene? Det har Newton-lærer Tony fra Newton Larvik laget en video om til deg, Sara, så da kan du trykke på linken i beskrivelsen under dine videoen. Akko skriver, jeg vil lære om programmering. Så nå skal du få lære litt om programmering. Elskling, ja? Kan du komme hit litt? Hva er programmering, Kenny? Programmering, det er et sett med instruksjoner der du forteller. Fortell et program hvordan det skal oppføre seg. Typisk så forteller du datamaskiner hvordan den skal oppføre seg, men det må ikke være datamaskiner. Vi kan jo programmere hverandre. Rød betyr klapp. Blå betyr hopp. Og grønn betyr snurr. Så kan du lage deg noen lapper med farger. En rød for klapp, en blå for hopp, og en grønn for snurr. Enjoy. Ha det gøy. Nå har vi det gøy. Om du har lyst til å programmere på datamaskinen din, følg med her. Trinket.io. Der kan du programmere. Du kan bare scrolle litt ned. Her ligger det allerede et program i språket Python. Så kan du trykke på programmet, og så ser du hva det gjør. Det ser du her borte. Der er det en skilpadde som lager 3 rundringer, og så skriver den noe. Og her er det en kode. De importerer skilpadde og formet, så lager de en skilpadde som heter Tommy. Så står det her, han skal tegne 3 sirkler. En skal være grønn, en skal være blå, en skal være gul. Og så er det posisjonene på hvor skal disse sirklene her egentlig være. Og størrelsen på sirklene, størrelsen 50. Og så kan man skrive en liten melding under. Og her kan jeg endre ting. For eksempel, i stedet for at det står teach with code, så kan vi skrive inn Newton Møre. Og i stedet for at det skal være 3 sirkler, så kan vi ha 2 sirkler. Sånn, og så kan den ene være oransje. Vi skriver på engelsk, orange. Og så ser vi, hva skjer egentlig da? Oi, så det er litt gøy. Hva sier dagens lekse? Dagens lekse. Klarer du å endre fargen på sirklene? Klarer du å flytte på sirklene? Klarer du å gjøre sirklene om til firkanter eller trekanter? Klarer du å skrive inn din egen beskjed og endre fargen på skriften? Klarer du å få skilpadda til å bevege seg saktere? Gå inn og sett i gang med din programmering. Og så kan du skrive, jeg elsker, altså den du elsker. Har du lyst på enda mer programmering? Klikk på linken her oppe for å prøve deg i noe vi kaller for Scratch. Wow, en stor sirkel. Klarer du å lage en snømann? Kanskje?